Det tøft å være munk på Lundamo I Sør-Trøndelag. For ordens skyld, munkene trekubbene som helst skal velte. Dette Skotthyll. Ja, så vidt jeg vet da, så var det noen skotter som tok det med seg over til Norge. Men noen sier at det kom fra New Zealand, og det går litt sånn rykte hist og pist, og jeg helt sikker. Men det går ut fra at det Skotthyll. At Skotter I alle fall glad I å hive ting. I Norge det først og fremst trønderne som har tatt til seg hylla. Martin bomma. Hylla 9,2 hekto. Og det en rund på undersiden, da, så skal bestandig holde og sånn. Det munken, da, eller en av rekorden 9,90. I en gammel industrihall har entusiastene snekret en inndørsbane. Men ikke engang drøye pauser med vafler kan lokke de store massene. Det dårlig rekruttering. 2,90. I hallen på Lundamo regnes de siste poengsummene for vinteren. Snart starter utesesongen. Og det ikke de lange løpeturene som viktigst I oppkjøringen. Kaffefaktoren viktig. Neppe noe å holde seg I form med. Jeg tror ikke det, altså. I Skotthyll får man nøye seg med moroa. Det bare å kaste seg med.